er koselig, jeg synes det er ja, en hyggelig gjest da, og så blir de jo fornøyd. Ja. For det er enkelt å gjøre, du trenger ikke så mye utstyr, og du kan gjøre hvor som helst. Jeg føler at jeg får glede til bare sånt da, så jeg synes det er moro og sånn sett. Jeg føler at jeg gjør nytte for meg, og så synes jeg det er godt og behagelig. Ja. Jeg er avslappet. Du viser jo engasjement da, ikke sant? Når du, sånn som vi fra apoteket da, viser jo at vi er i nærheten og bryr oss, og det er det vi vil da.